Eva Wellstrøm, du har nettopp opptrådt på Arbeiderpartiet sitt landsmøte. Hvordan var det? Gud, det var veldig kjekt. Veldig bra stemning. Og jeg er ikke vant til å spille så tidlig på meg igjen. Men det gikk veldig, veldig bra. Du har nettopp fortalt oss at du kommer til å stemme på Arbeiderpartiet til høsten. Hvorfor gjør du det? Jeg er 25, så jeg har kun stemt to ganger da. Og da har jeg stemt Arbeiderpartiet. Jeg er jo ikke så, altså jeg gjør mye musikk som jeg holder mest på med, så jeg er ikke så veldig oppdatert på alt, men utifra de tingene som jeg har lest, så er det måte Arbeiderpartiet som har vært nærmest de tingene som er viktige for meg da. Og til slutt, har du et godt inntrykk av statsministeren Jens Stoltenberg? Ja, absolutt. Han virker som en veldig sympatisk og bra fyr.